Halstein Bast, du overfredelsesordfører i kandidat til Narvik kommunevalget. Hva det viktigste saken for Venstre? Ja, vi har flere viktige saker, men det som veldig viktig, eller hele bakgrunnen for den videre driften I Larvik som vi må endre, det det med å få større åpenhet, få større gjennomsiktighet og få større engasjement. Vi kan ikke ha det lukkete rom, og vi kan ikke la avgjørelsene bli gjort av noen som vennskap og kjennskap og la det avgjøre. Venstre skoleparti. Det fint at vi har blitt gjenkjent som skolepartiet. Vi har vært det, og det selvfølgelig konkurranse på det, fordi det veldig mange som mener de skolepartiet. Vi mener at vi må prioritere det aller, aller høyest, og det betyr at vi må tilføre midler. Og det betyr at alt annet må vike, for vi har én prioritet, og det skolen. Og så har vi mange planer som går på gjennomføringen av det, som administrasjon og kommune har gjennomgått, men det mangler altså midlene. Og det det vi hele tiden og I hver sammenheng, alle budsjetter, har vært forkjempet for. Dere et omgivelig parti og hyggelige folk, men hvem dere egentlig kan regjere med? Ja, vi kan styre med de fleste, og vi har jo styrt med veldig mange, men vi ser, denne perioden sånn, så har vi vært veldig tydelige på at vi ikke greier å ha felles politikk med Fremskrittspartiet. Fordi Fremskrittspartiet står for noe helt annet enn det vi gjør når vi satser på skole, på kultur, på åpenhet, på medbestemmelse og alle disse tingene sånn, så finner vi ikke gjenklang hos Fremskrittspartiet. Så vi har valgt å si at det ikke aktuelt for oss, alt annet kan vi samarbeide. Halstein Bast, I Brunnes så har vi en herlig kyst og vi har en fantastisk deilig strandzone. Der har det vært en ganske stor frislipp siste periode, hva Venstre gjør der siste kommunikasjon. Ja, vi nødt til å passe på at dette tilgjengelig for allmennheten, og samtidig så det en liten ting at vi skal være litt forsiktige med kystdyr som gjør at dette, for den kystdyr som nå, den har forandret landskapet så mye, så vi såpass miljøbevisste at vi må være forsiktige så ikke vi bare etterlater oss et brunsvidt spor bortover, men altså da få tak I mangfoldet som der. Så Venstre vil gå inn her og bruke litt ressurser på Ja, bedre. Ja, jeg tror vi nødt til å gjøre det for sånn som det nå, så gir det for store inngrep I fauna og flora. Så vi nødt til å se om dette kan gjøres på en enda bedre måte. For at det en suksess, det ingen tvil om. Da skal jeg ordentlig godt valg, Tusen takk, det håper ikke jeg også. Det håper jeg på vegne av Larviks befolkning at vi får.